slå på hvem du vil, slå på kjæresten min om du vil. Den du slår, den slår du så hardt, så hardt, så hardt, så hardt, så hei! Velkommen til program nummer 4! Du, det er min jobb! Vi har That's Me Kult her i dag, og vi skal vise første innslag, og det kommer nå. Skål da, Stian! Ok, da, yes, da er vi her. Direkte fra Slopp og Ring. Jeg synes jeg er fra Slopp og Ring, satt opp kameraer overalt. Hei og velkommen tilbake. Vi er altså så heldige her i Slopp og Ring at vi har fått spesiallaget noen hatter til showet. Og ja. kan dere få se litt på nå? Jeg ser på Slå på Ring. Slå på Ring. Se på Slå på Ring. Så kan du si diglo diglei. Diglo diglei. Alla tittar på mig. Alla tittar på mig. När jag går i mina gyllene skor. Och så kan du si fyra bugg och en Coca-Cola. Nej. Fyra bugg och en Coca-Cola. Jeg skal lese første kapittel. Lenge siden sist? No! Du dansa med, du hadde gru til kjennomstyr! Kan du si slå på ring? Si slå på ring da, for faen! Slå på ring! Dyste bikkja, altså. Ja, kan du ikke bare ta heisen ned? Jo, vi kan ta heisen ned. Ja. Jeg husker det siste du sa i sted. Det var jo ganske profesjonelt sagt. Ja, det var det. Ja. Slå på ring, slå på ring, slå på hvem du vil, slå på kjæresten min om du vil. Den du slår, den slår du så hardt, så hardt, så hardt, så hardt, så hardt.